over var et underlig syn. En kjempende traver, han gikk så et lyn. En dag i juni fikk den en smell. Han var ikke stor, men bilen tok vel. Skulle børna i ring, hadde ikke nok sving, og bilen har nå endt sine dager. Den hadde kjørt mange mil, fått fra mange smil, men nå går den ikke lenger. 2, nei, 3, nei, 5 mann i bilen. Nypress adresser, det må jo holde stilen. Med wunderbam så lukter elg, det rånte hver eneste helg, men nå er det slutt på denne tiden. Når folk så denne bilen, der pekte og lo, det er ikke rart, bilen den lukter sildaslo. Det nye prosjektet, det er jo klart. En ny bassmobil, og det må ikke snart. Bilen står i Kjevikdal i deler, og med driver her musikkhall og spiller. Med terning på gulvet, og ikke i speilet, bilen er skrotet, og det er det hele. En gang i en bassmobil, da har vi ikke mer. Rett i autovernet så var det gjort, det er ikke verre på det. Ja, vi slipper ikke på den grunn, vi spiller noe like. Over en så fin bil, hvordan kunne du? Herregud, altså. Ja, vi kan ikke gjøre noe.